Hei, mitt navn Stian, og jeg kommer fra fantastiske Sørland. Veldig mange tror at det bare sol og sommer her nede, men vi skal vise at Sørland har mye action å by på. Og det er nettopp det oppdraget mitt går ut på. De neste dagene skal jeg teste ut massevis av aktiviteter her på Sørlandet, og med meg har jeg fått et par kule gjester. Da er vi her med Nina, sjefen i KT0, og når jeg akkurat tjuvtestet litt sup, fortell oss mer hva vi skal gjøre i dag. Ja, i dag så tenkte jeg dere skulle få lov til å prøve to av de kuleste aktivitetene vi har faktisk, og det er brettseiling og fridykking. Kult! Liten coffee break må til. Alright, tusen takk for oss, KT0. Vi har hatt en helt fantastisk dag her. Nå er det videre til neste destinasjon. Da er vi her på fantastiske Canvas Hove i Arendal, Tromøya. Det er idyllisk. Vi er klar for flere aktiviteter. Ja, da er vi akkurat kommet ut her i skjærgården i Trimaran. Og Jørgen, hva er første reaksjonen på dette opplegget her? Ja, det blir spennende å sette opp seilet da. Det er egentlig det vi gleder oss til. Det er deilig egentlig bare å være her ute og nyte skjærgården. Adrene, hva er det vi er ute på nå? Vi har akkurat byttet fra en Trimaran til en gjennomsiktig kano. Da er vi kommet til dagens siste aktivitet. Nå er vi på Tungvekteren her i Arendal. Dette er en verdenskjent sykkeløype, og folk fra hele Europa kommer her for å sykle. Vi har fått disse her el-stisyklene, og nå er det bare å gi gass. Dette var helt rått. Her kunne vi blitt i mange, mange timer. Men vi må videre i programmet. Juve Bungee NX. Jørgen, er vi klar for det? Ja, det håper jeg. All right, let's go! Da er vi kommet til Juve Bungee i Øvrebø. Her har vi 57 meter med fritt fall, og nå er Jørgen seg klar, rigger seg opp her, og nå er han først ut. Hva føler du nå? Jeg gleder meg noe skikkelig. Det her, det slår morgenkaffen, altså. Ja, ja. Okay. Da er vi klare. Ja. 3, 2, 1, bungee! Yeah.
av og til i livet så kan man ikke tenke så mye. Det er bare å gjøre det. Just do it. Nei, det var helt spinnvilt, altså. Shit. Da er det over til rafting.